Vi skal se på hvordan vi kan laste opp et helt, en hel folder til fronter og at lenkene mellom nettsidene og de bilderessursene og andre ressurser blir brutt. Det vi skal gjøre er at vi skal bruke en opplastingsfunksjon hvor vi laster opp flere filer på en gang. Jeg har laget en folder som heter eksempelfolder som jeg bare bruker for dette eksempelet. Dette kan være nyttig for dere å bruke når dere skal laste opp hele webprosjektet deres på slutten av denne perioden. Det jeg gjør er at når jeg står inne i den folderen som jeg skal laste opp til, så velger jeg, sånn som jeg pleier alltid å gjøre på fronter, last opp fil. Men så velger jeg da den som heter Java-opplastingsfunksjonen. Om dere klikker på den lenka der, eller om dere klikker på knappen flere filer, så spiller ikke det noen rolle. Fordi at det han gjør er at han åpner en Java-applet. Det kan ta litt tid. Det som alltid er fint når man laster opp til fronter, er å fjerne denne åpne i nytt vindu. Det er sånn som læreren kan bruke for oss at dere skal slippe å gå ut av fronter. Men når vi lærerne etterpå skal se på prosjektene deres, så er det kanskje like greit at det står åpne, nei, at dere åpner i samme vindu da. Her velger jeg bla igjennom, så vet jeg at mitt webprosjekt ligger under dokumenter. Og så ligger det ganske langt nede her under www.demosite. Det er det prosjektet jeg skal laste opp. Og uten å gå inn i den folderen, så velger jeg rett og slett hele folderen. Og når jeg klikker på velg, så ser dere at han laster opp alt det som ligger inne i her. Jeg kunne godt tenke meg også fjerne noen ting. For eksempel så har jeg en mockup her som er ganske så svær. Jeg ser også at jeg har et business-spill her som er på 1,24 megabyte. Og bannere, alle PSD-filene, ikke noe, det skal brukes. Så her også alt som er megabyte, det tar jeg bort. Sånn. Selv om ikke vi ser folderne, så kommer de til å bli gjenopprettet når dette prosjektet er ferdig lastet opp. Jeg har tatt bort de filene, eller lagt til, så kan jeg klikke på last opp. Og så ser dere at denne er ganske mye raskere enn den vanlige fronteroppplastingen. Pluss at han har den fordelen at han viser med den der blå baren nederst de ulike bitene som han jobber med. Nå kan fronter fra tid til annet være litt ustabilt i så måte, men såpass fort gikk det. Og nå ser dere at jeg klikket på en folder, og den har lastet opp en hel folder. Så hvis jeg nå går i denne folderen, så vil dere se at her ligger hjemmesiden, her ligger stilarket, og her ligger alle de bildene som jeg har brukt i prosjektet, minus, ja, det lå vel faktisk i den ressursermappa, de heisene. De ressurser, assets, her tok jeg, det er her de lå disse her tunge filene som jeg tok ut, som ikke skal brukes da. Og dermed så kan jeg da se på den siden som jeg har laget. Fint om dere laster opp sluttprosjektet deres på denne måten her, sånn at det blir enklere for Jan Peder og meg, og gå gjennom alle resultatene før vi setter karakter.